Hei, og velkommen til min første Transformers review noensinne. I dag skal jeg titte på Transformers Animated Deluxe Autobot Jazz. Den fikk jeg nesten akkurat i gave av en god venn, og jeg er veldig, veldig fornøyd med den. Vi kan titte litt på boksen først. Noe jeg synes er ganske unødvendig og kjedelig, men det er et ganske fett bilde der. Det står noe tull her, men det er ikke det vi gleder oss til. Det er det vi gleder oss til. Ja, det er en ganske fet bilmod. Litt billig plastfølelse av å ta i den, og litt, som du kanskje kan se her, litt sprekker, litt vanskelig å få den ordentlig tight her i bak. Men jeg liker den. Han jeg fikk den av, likte den ikke veldig godt i den moden her. Jeg liker den. Jeg synes den er fet. Men det har også noe med transformasjonen og hvordan den blir å gjøre. For å sammenligne med noen andre så har jeg også en annen animated figur, Deluxe Soundwave, Decepticon. Og her ser man at de er skalert ganske greit etter serien. De er ganske like store, men denne her kan ikke sammenlignes med denne her. Ok, over til transformasjonen. For å transformere så tar man rett og slett tak i hele halve delen av bilen og brekker den bakover her i ruta. Knekker bakover og strekker ut og retter ut sånn. Splitter det som skal bli bena, drar ut de panelene her. Bak her så kan man se at fotbladene her, man bare bøyer de ut. Så der. Posebeina litt sånn. Her på siden tar man tak i døra for å få ut armen. Og bare drar ut og strekker ut. Samme på andre siden. Drar ut. Og oi, oi, oi. Her datt våpnene ut. De kan bare være ute. Kan se på de senere. Retter ut hånda og håndleddet på begge sider. Bøyer inn så hjula står vinklet mot hodet. Sånn. Og sånn. Tar man det panelet her på siden og snur det rundt. Samme på andre siden. Snur det rundt, og da sitter det, hvis man kan se, en liten tab der, som bare folder seg inn. Så er det ganske enkelt fra nå av. Skal vi se. Jeg skal putte tilbake de delene som falt av. Disse kan også vendes andre veien. Noe som ser bedre ut i denne bot-moden. Denne lille flappen her drar man bare ned.
for å dekke til et hull som kommer senere i panseret, i brystkassepartiet. Trekker hele denne forover. Her synes jeg det mangler en ordentlig tapp, så det virkelig får knekt den inn. Den sitter veldig løst, og det er irriterende. Men det er bare et lite minus oppi mange plusser. Jeg liker å ta det panelet bak her, og trekke det bakover, for å skape litt mer dybde. Og så er man ganske enkelt ferdig med det meste av transformasjonen. En ganske fin og ganske heftig robotmode her. Jeg liker den veldig godt. Jeg synes den ser veldig, veldig, veldig fet ut. Og med tanke på at det er en deluxe, så er det her veldig mye for pengene. Her på siden så har du de delene som falt av i sted. Hvis du bare tar ut de igjen, så er det noe som former en veldig fet del av denne transformersen her. Du bare tar den her, tar den fra hverandre, og da får du en nunchuck. De passer selvfølgelig inn i hendene, som er lettest å tre fra undersiden faktisk. Man må bare legge tråden over og tre fra undersiden og opp i hånda. Sånn. Sammen med andre. Opp sånn. De er ganske fete å pose med. Du har mange muligheter. Du har her ball joint, som bena går helt rundt og ut til siden inn i sporet, som gjør mange muligheter. Du kan røre låret her, i et ledd her. Du har kne, articulation. Du har fotblad, følge med transformasjonen. Samme her, ball joint, rundt her, 360 grader. Du har også muligheten til å snu 360 grader her oppe. Du har en bøyer ved albuen, og du har også håndledd som går inn og rundt, for det er også en ball joint her. For posing så har du veldig, veldig gode muligheter for å få en fet pose. Vi kan prøve å lage posen som er på pakka, og se om det er mulig. Ho, ho, ho. Fett. Jeg ble veldig overrasket over at denne figuren var så fet som den var. Jeg hadde ikke bygd så mange deluxer fra Animated-serien, men jeg er veldig overbevist. Den er absolutt å anbefale for alle Animated-fans, men også bare Transformers-fans, for det er en fet figur som konkurrerer ut veldig mange andre figurer. For å sammenligne så har jeg også en Animated Voyager Bulkhead, og der ser man jo fort at den er ikke så rent liten i størrelse heller. Den er høyere enn Bulkhead, mye høyere enn Bulkhead, og nesten samme høyde som disse panelene til Bulkhead. Og jeg er veldig mye mer fornøyd med den enn den her.
ja, alt i alt en veldig, veldig bra figur, og den er verdt de pengene den koster. For å transformere tilbake så vil vi jo ta ut våpnene igjen. De sitter ganske så godt fast. Pegger de sammen igjen. Og så er det egentlig bare å reversere igjen. Her er det samme om du begynner med bein eller armer. Dytte inn fotbladene. Jeg pleier bare å pegge underdelen igjen. Pass på at livet her er rett. Trekk opp den igjen, brystpanelet. Snu tilbake disse og panelet. Samme på andre siden. Dytte inn hånda på begge sider. Dytte opp det panelet igjen. Går vi rundt og retter opp her, bare dytter inn her og former den forover, og den vil pegge opp i hjulbuen der, samme på andre siden. Jeg pleier bare å rette den forover og så dytte inn og snu rundt. Her er det litt tricky, fordi hele den delen her skal bøyes over igjen, hvor den ruta kommer i veien. Da kan det være en fordel å holde i ruta, men også bøye litt ned før man bøyer sammen, og knekker hele saken tilbake i modus. Slik. Tar ned de panelene. Og der, etter å ha satt på expose-delen igjen da, så har vi Jazz i vehicle mode igjen. En fet liten sak. Den er verdt pengene sine. Det kommer flere reviews på både animated-serien og movie-serien. Takk for alt, og håper vi ses igjen.